Jeg vil ønske alle en god påske. Jeg vet at mange står i krevende tider nå. Man er redd for jobben sin, redd for lokalsamfunnet sitt. Kanskje man har noen nære som man er redd for er syke. Men da er det enda viktigere at man tar vare på hverandre, at man ringer til en venn, og husker å kose seg litt også nå gjennom påsketiden. Vi på Stortinget har jobbet aktivt de siste ukene for å prøve å avhjelpe krisen for norsk økonomi, og komme med mange tiltakspakker, og vi har jobbet sammen som et lag. Og det kommer vi til å fortsette med også etter påske. Men nå er hilsen min til deg. Vi er et parti for hele Norge. Og nå håper jeg dere skal kose dere litt innimellom. At det noen dager skrur litt av nyhetene. Og ta litt fri også. For det er viktig at vi også er mennesker og ser hverandre opp i alt dette som nå skjer. Så god påske. Og jeg håper det blir noen hyggelige stunder også i påsketiden.